President, la meg først få innlede med å slå fast at det er riktig å gjennomføre en evaluering av norsk innsats i Afghanistan. Forberedelsene til en helhetlig evaluering vil starte i år, og Stortinget vil bli informert om mandat, sammensetning og fremdriftsplan for gjennomgangen. Regjeringen vil samtidig legge stor vekt på å bevare den brede enigheten om vårt samlede engasjement i Afghanistan, og videreføre konsultasjonene med Stortinget om dette spørsmålet. Det har vært en styrke fra 2001 og frem til i dag at det har vært bred enighet i denne sal, fra SV til Fremskrittspartiet, rundt innretninga, både knyttet til den langsiktige bistanden, den humanitære innsatsen og de militære bidragene. Jeg tror også vi skal bruke dagen i dag til å reflektere over da hva som skjedd og hva man har oppnådd siden 2001. I 2001, president, så var Afghanistan et arnested for internasjonal terrorisme drevet frem av Al-Qaida. Det er det ikke lenger. I 2001 så gikk det under 1 million elever på skole. Nesten ingen jenter. I dag så er det over 8 millioner barn i et land på 30 millioner. Som går på skole, og bortimot 40% av de er jenter. Ifølge Verdensbanken så var det en helsedekning på 8% i 2001, nå er man oppe i 80%. Mødredødeligheten har falt dramatisk, barnedødeligheten har falt dramatisk. Likevel så sliter landet selvsagt med grunnleggende utfordringer og problemer knyttet til korrupsjon. Dette ble den viktigste oppgaven for den nye presidenten å ta fatt i. Korrupsjon gjennomsyrer samfunnet, og det er ikke akseptabelt. Det er også slik at man sliter med problemer knyttet til narkotika- og opiumsproduksjon. Dette må det tas tak i. Det som også har skjedd, president, de siste årene, er at afghanerne har i mye større grad tatt ansvar for sin egen sikkerhet. Over 350 000 afghanske sikkerhetsstyrker har nå ansvaret for sikkerheten i Afghanistan, støttet opp av ISAF og amerikanske soldater, 45 000, gått ned fra 120, og disse skal trappes da også videre ned fremover. Og et nærvær betinger da selvsagt også at det inngås en sikkerhetsavtale mellom USA og Afghanistan, og senere en NATO-basert. Men det at afghanerne nå tar mye større ansvar for sin egen sikkerhet, 350 000 som nå trenes også av våre mannskaper, gjør det også mye vanskeligere for Taliban å operere. De skyter nå på sine egne. Og da jeg møtte president Karzai i helga, så avlyste han et statsbesøk i Sri Lanka, for det var dessverre da 20 afghanske soldater som var drept av opprørere. Han gikk inn, han så på dette, og dette skapte også avsky i Kabul, det de nå ble stilt overfor. Vi må nå som Storting selvsagt evaluere den norske innsatsen, det skal vi gjøre. Men jeg må også si at jeg synes ikke det går an, i alle fall ikke for meg, å holde et innlegg om Afghanistan uten da å takke de norske soldatene som har tatt en stor personlig risiko og vært med og fått til en situasjon hvor jenter igjen kan gå på skole i Afghanistan, og hvor helsetjenester er tilgjengelig. Og det virker også slik at man kan for første gang få en demokratisk overføring av makt fra en president til en annen i Afghanistan. Og trolig, president, så kan det virke som man kan ha over 7000 stemmelokaler åpne. Det var nesten ikke TV-kanaler i 2001, og nå er det presidentdebatt på titalls TV-kanaler i Afghanistan. Vi må ikke nå bare dyrke de utfordringene som er knyttet til Afghanistan, for de er der. Det er faktisk et av de fattigste landene fortsatt. Men vi må også takke de humanitære hjelpearbeiderne som har tatt et ansvar. De norske soldatene som har vært der og vært med å bidra til denne positive utviklingen, og de norske bistandsarbeiderne, og det norske personellet knyttet til også ambassadene og de utsendte. Norge har vært med på et oppdrag hvor vi i Stortinget har vært helt enige, fra SV til Fremskrittspartiet. Nå skal vi se på hvordan vi kan lære av dette, men vi må også understreke de positive resultatene som vi har sett i og oppnådd i Afghanistan, president.
Det åpnes for replikkordskifte på inntil 6 replikker. Første replikant Bård Vegar Solhjell. Utenriksministeren må komme tilbake til talerstolen i replikkordskiftet, kanskje. Han antar han vil ha ordet for å svare på replikken. Solhjell, vær så god. Takk, president. I lys av, altså det er jo bred enighet om oss at vi skal evaluere det, og jeg møter at Stortinget vil bli holdt med inn i prosessen. Men det jeg ville spørre om, det var egentlig i lys av representanten Aleksandrova sitt innlegg. Så synes jeg det var naturlig å spørre om det følgende, og det er utenriksministeren enig med meg i at Norge har vært og er i krig i Afghanistan? Utenriksminister Lende. President, jeg har ikke tenkt å gå inn i den diskusjonen der. Jeg har slått fast at Norge har et oppdrag basert på et mandat i Sikkerhetsrådet. Dette har ISAF fått, og dette har også amerikanerne fått. Sikkerhetsrådet i FN har hvert eneste år vedtatt på nytt igjen et mandat for at man da skal stille opp for å da først bli kvitt Al-Qaida og støtte opp om de afghanske sikkerhetsstyrkene. I dag er det jo slik, president, at som jeg også sa i mitt innlegg, at det afghanske styrker som nå har overtatt ansvaret for sikkerheten, 350 000. Denne diskusjonen om krig, det er greit at man da har hatt den diskusjonen tidligere, men i dag er det helt klinkende klart at afghanerne med 350 000 har ansvaret for sikkerheten til Afghanistan, og vår rolle er å drive kapasitetsbygging overfor de. Det er det som er rollen til ISAF og USA i dag. Solhjell til ny replikk. Ja, president, bakgrunnen for det jeg spurte var at representanten Aleksandrova tok opp at den forrige regjeringens manglende evne til å klargjøre til hva snakk om krig og krigshandlinger måtte med en evaluering. Og president, alle vet at vi har deltatt i krigshandlinger og krig, men grunnen til at tidligere forsvars- og utenriksminister har svart om lag som utenriksminister nå, er at folkerettslig, rent folkerettslig, så har vi ikke det. Og det har vært viktig for det av formelle grunner å passe på det, som den sikkerheten av utenriksministeren er nå, i tillegg til at det har vært en overføring av ansvaret. Så president, jeg tror i hvert fall at la oss kunne bli enige om at ja, det er ingen tvil om at for alle som har deltatt så framstår det for krig. Jeg vet at for mange av det er det viktig at det anerkjennes, og at det har vært krigshandlinger, de verste norske menn og kvinner har deltatt i siden 2. verdenskrig. Men at det kan finnes grunner likevel til at en statsråd skal ikke uttrykke det sånn. Er utenriksministeren enig i det resonemanget? Utenriksminister Brende. Ja, jeg slutter meg til det som da Stortinget har sluttet seg til enstemmig da gjennom mange år, nemlig at man har gitt et mandat til Norge, både humanitært, bistandsmessig og militært, å delta i Afghanistan. Og som også da representanten Solhjell selv var inne på nå, så har jo dette nå endret seg ganske kraftig fra i fjor sommer av. For i fjor sommer så ble det da bestemt at afghanske styrker har overtatt sikkerhetsansvaret. Nå støtter vi opp om det arbeidet som de afghanske styrkene nå gjør og gjennomfører. Neste replikant Ola Elvestuen. Elvestuen, vær så god. Ja, president, om Norge ikke folkerettslig har vært i krig, så er det jo ingen tvil om at norske soldater har vært i krig, og at det er den norske politiske ledelse som har ansvaret for at norske soldater også har deltatt i Afghanistan. Og president, jeg er enig med utenriksministeren at det er viktig å understreke de positive utviklingstrekkene som har vært i Afghanistan. Definitivt ikke sånn at dette kan dømmes som en mislykket innsats gjennom 12 år. Her er det, som man påpekte, mange ting som har gått i riktig retning. Og det er viktig nå, når vi går over en ny fase, at man nettopp ser på at det her må det være en innsats som skal pågå gjennom mange år, særlig med sivilisme, men også med mulig militær innsats. For mitt spørsmål blir, selv om det vil være feil å si at innsatsen i Afghanistan for internasjonalt samfunn har vært mislykket, så er det vel fortsatt sånn at det kan mislykkes, med mindre man forsterker og har en sterk innsats i årene fremover. Presidentvalget som kommer til nå i våren er spesielt viktig. Statsråd Brende.
President, jeg er helt enig i at presidentvalget og at det gjennomføres på en slik måte at det har legitimitet hos det afghanske folk, er avgjørende. Det er også avgjørende at de afghanske sikkerhetsstyrkene på 350 000 får den nødvendige støtte i årene fremover, så de faktisk kan gjennomføre oppdraget sitt. Uten det så vil det bli vanskelig å kunne gå på skole, det blir vanskelig å kunne da også ha de helsetjenestene som er nødvendige. Det må skape sikkerhet for det afghanske folk. Derfor må vi være til stede, etter min mening, med langsiktig bistand, og vi bør også basert på en sikkerhetsavtale selvsagt også fullføre den oppgaven vi har påtatt oss, nemlig å gjøre afghanerne i stand til å vareta sin egen sikkerhet. Og jeg synes også at det er bra, som Elvestuen understreker, det er mange nordmenn som har påtatt seg et stort ansvar i Afghanistan. Og jeg synes at vi bør også understreke og takke de for den jobben som de har gjort, norske soldater, norske humanitære hjelpearbeidere og norske bistandsarbeidere.